Nå står vi ut forbi Frøken Lyng, og om litt så kommer Mats her, og vi har arrangert at han skal gå på blind date med en jente fra Noroff, veldig søt jente, som han har sett på forhånd, og han er veldig nervøs og litt sånn. Så det kan bli veldig, veldig spennende. Men for å gjøre ting litt mer interessant, så har vi utstyrt Mats med en ørepropp, hvor jeg kommer til å sitte i bilen min og følge med via video og lyd og sånt. Så kommer jeg til å si til han på øret hva han skal gjøre da. Så det kommer til å bli veldig interessant. Ok, Mats. Reis deg opp og hils. Hallo! Hei. Hei. Så er det du som er kveldens date? Ja, Mabel. Mabel heter du. Mats heter du. Hei. Så hyggelig. Kom vel bare stå med. Ja. Ja vel. Hei. Hei. Hvor gammel er du? Jeg er 18. Hei. Hvor gammel er du? Jeg blir 17 om en uke. Du blir 17 om en uke. Bursa litt sent på det. Har du ingen spesielle interesser? Nei, jeg henger bare. Si at du er pen, Mats. Så er med, jeg med på skolen, og så... Du er pen. Takk. I like måte. Takk skal du ha. Ok, Mats, du må bestille dagens spesial til begge to. Dagens spesial til begge to. Ja, kan vi få to dagens spesial? Ja, det kan dere. Skal vi se... Hva vil du ha til å drikke? Jeg vil ha vann. Vann? Ja. Du også? Jeg kan ut her etter hva sånn. Ja, skal hun det? Ja, takk. Helt opplås, takk skal du ha. Skal vi spise, eller? Du må jo spise, det er jo en ordentlig date. Det er ikke tull og tøys vi driver med her. For det om det er litt langt bort fra byen, betyr det jo ikke at vi... ikke kan gå på ordentlig date. Nei. Dagens spesial, ja. Dagens spesial. Høres veldig spennende ut. Du vet hva det er? Nei. Nei. Spennende. Jeg bare får ta at vi skal bestille dagens spesial. Mm. Pleier du å være her mye? Hæ? Pleier du å være her mye? Jeg har vært her en gang før, faktisk. Ja. Ja. Det var koselig. Ja. Ja, ja, ja. Så... Er du flink med bil? Nei. Bil? Si at du er flink med bil. Jeg har bare kjørt én gang. Jeg er ikke noe flink med det. Hvis det er litt kult. Si at du er flink med bil. Ja. Du er flink med bil. Har du det? Si at du, Mats, er flink med bil. Hvor lenge har du hatt lappen? Jeg har hatt lappen siden september, 50. Ja. Så ikke så lenge. Når var du fylte? 50, så. Ja. Jeg fikk opp på dagen. Jeg var heldig. Ja. Jeg får vel begynne med oppkjøring snart da. Ja, har du begynt på kjøreskolen? Jeg har gjort det der basic-greiene, siden jeg har jo bare denne mopedlappen. Du har mopedlappen? Ja. Kjører du skuter da? Ja, eller jeg har bare kjørt litt. Jeg har rosa vest på. Så synes jeg kult. Ja, men den skal jeg selge til sommeren, tenkte jeg. Du må ikke selge vest på. Jeg skjønner. Veldig viktig at du ikke selger vest på. Hva må hun ikke gjøre her? Ikke selge vest på. Ja. Må ikke selge vespa. Veldig viktig at du ikke selger vespa. Ikke? Nei. Hvorfor det? Liker du rosa? Ja, jeg liker rosa. Jeg har selv en moped. Han er litt mer jentet enn vespa, hvis jeg sier det. Jeg kom med drag fra 1981, så... Det eneste mangler det var kurver, så tror folk at jeg er en gammel dame som kom på skuter. Såpass? Ja. Ja. Så kult. Er du nervøs? Ikke nå. Nei, okay. Jeg var litt. Du er veldig nervøs. Jeg var ikke nervøs på vei hit, men så ble jeg plutselig. Men det går greit. Det er greit. Ja, det er bra. Nå har vi kommet litt. Ja. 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 Ah, ja. Se om det kommer vann. Feit, skass. Er det hunger? Var det dagens? Det var det. Det var så kult! Sånn! Tusen takk! Vær så god! Håper du smaker? Ja, takk skal du ha, takk skal du ha, takk skal du ha! Hummer! For å si det sånn, jeg tror ikke jeg har smakt hummer før, men dette blir jo bra! Skal du ha salt på? Nei, takk! Ikke? Nei! Det er ikke vanlig å ha salt på hummer! Ikke så bra! Herregud! Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke spist hummer for meg. Ok, Mats. Du må stappe i deg maten, og du må snakke mye med mat i munnen nå. Å, herregud. Du må spise veldig fort.
Skal du egentlig spise hummer med fingeren, så? Eller skal du bruke kniv og gaffel? Jeg bruker begge deler. Mats, spis fortere. Stapp i deg maten og snakk med mat i munnen. Hva er det du driver med? Spis enda fortere. Har du kjøpt den? Spis fortere, Mats. Hva er det som er galt? Jeg er med bare forbi. Det er ikke det er rart, da. Du er litt rar, du. Ja. Folk har sånn litt rar. Hei. Får man få le. Jeg vil ikke lue. Jeg er med bare litt mye. Ja. Du virker veldig sulten. Ja, jeg synes jo. Det var veldig godt, da. Her er det julebrus. Julebrus, ja. Hvor snill du er. Ja, tusen takk. Sånn skal du ha. Ok, Mats. Nå må du reise deg opp og gjenta etter meg. Ja. Så... Du er som en rose. Du er som en rose. Som varmer meg. Som varmer meg. Du er helt som en rose. Hva er det du med? Sånn. Og du varmer meg. Du varmer meg. Og du er her for meg. Hva er det du driver med? Satt deg ned. Og du er der for meg. Nå må du satt deg ned. Satt deg ned! Veldig bra, veldig bra. Du kan ikke stå opp sånn, du er flau. Det blir bare så romantisk at det... Var det et dikt? Litt, da. Og så spontant, da. Er det så vanlig? Ja. Er det sånn du pleier å gjøre til vanlig? Hæ? Pleier du å gjøre sånn til vanlig? Nei, jeg dikter bare til jenta jeg liker, da. Du måtte bare ta et dikt på sparket, for det var så veldig pen. Og så måtte jeg bare ta det på sparket, siden det var så veldig pen. Ja. Det var hyggelig å høre. Mm. Lest på... Nei, takk. Det går greit. Ja. Spør hvilken størrelse hun har på BH-en. Kan jeg spørre deg nå? Ja, du kan spørre. Kan du lov å svare på det? Ja, kanskje. Hvilken størrelse har du på BH-en? Hvorfor lurer du på det? Alle gutter lurer på det. Nei. Jeg har aldri møtt noen gutter som har spurt meg om det. Jeg er første gutten som spør om det. Ja. Du lovte å svare. Jeg lovte ikke. Du lovte. Du har jo ikke noe med det å gjøre, har du det? Nei, jeg har kanskje ikke det. Dessverre. Nei. Unnskyld. Det var litt random. Synes du det er random? Ja, det er ikke mange som spør om det. Nei, det er kanskje ikke det. Men det er greit at du ville vite det, da. Ja, ja. Jo, jeg tenkte bare... Ja. Siden først er her, så. Hvorfor ikke? Lag en spa. Jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Vet du hvordan du lager spa? Nei. Du er litt rar, du. Synes du er litt rar? Ja. Ja, jeg liker meg. Ok, Mats. Neste spørsmål. Du er nødt til å spørre... Hva er klokka? Du er nødt til å spørre om du får lov til å kysse. Har du dårlig tid? Har jeg lov til å kysse deg? Spør om du får lov til å kysse. Er ikke det litt for tidlig? Jo, det er kanskje det. Kanskje det er veldig for tidlig. Ja. Kanskje jeg skulle ikke dra den så langt. Altså, det var... Nei. Det er litt bra. Håper jeg sånn. Okay, well, this has been eye-opening for me. I'm the boss. Yeah, no, I got that. You said it about 400 times. I'm the boss. Yeah, I got it. I'm the boss.